Det er søndag første påskedag 2017. Det er en oppredningsaksjon av isoporkule, eller granulat, som er spredd utover under Rombaksbrua på Bjerkevik-sida. Det er kolossalt hvordan det sprer seg. Og vi har så godt som vi har kunnet raket og puttet i søppelsekker. Men på grunn av at det ligger veldig spredt, så blir vi ikke ferdig i dag. Så det viser bare for en konsekvens det har når noe blir sluppet ut i naturen. Det sprer seg veldig. Og vanskelig å rydde opp i ettertid. Mm-hmm.